Some things in life are bad, they can really make you mad. Other things just make you swear and curse. When you're chewing on life's gristle, don't grumble, give a whistle. And this'll help things turn out for the best. And always look on the bright side of life. Nå ja, hei, god morgen. Vi sitter her og hører på NRK Alltid Nyheter sin lørdagsreprisesending. Du vet, det har skjedd så mye mot ytringsfriheten denne uken at det hører på vanlige nyheter har vi nesten ikke tid til. Jeg må bare si en stor takk til TV 2, til nyhetskanalen som nå har vært ukodet i 2 døgn på nettet. Har vi kun så det å sette. Dessverre så er det vekk i dag, jeg kan ikke se videre, og det hadde vært kjekt å sette dagens store demonstrasjon i Paris også, til støtte for ytringsfriheten. Ja, det er ikke noe som er viktigere enn ytringsfrihet. Jeg har sagt det før, og kommer til å si det igjen. Ytringsfrihet er det viktigste. Så hvis noen tramper på ytringsfriheten, så tramp de ned, slå de i hel. Altså, hvis folk ikke aksepterer andre sine ytringer, så har de ikke livets rett. Kun de som hører på andre sine ytringer, som aksepterer andre sine ytringer, har livets rett. Altså folk som ikke aksepterer at andre har andre meninger, som ikke aksepterer humor og karikaturer, har kort og godt ikke livets rett, uansett hva slags religiøs oppfatning de har. Vi har en professor i København, han har forsket på islamisme. La meg se hva han skriver her. Rykte om at NRK sender lørdagsreprisen i dag er feil. For en gang skyld har faktisk NRK klart å programmere NRK Alltid Nyheter riktig. Denne teksten her er skrevet av professor ved København Universitet. Fredrik Stjernfelt, nesten så Steinfelt, Fredrik Stjernfelt, og må tas virkelig seriøst. Jeg har alltid hevdet dette selv. Ja, det var ordene til en professor i, jeg har dessverre ikke navnet på han her nå, men det er ikke vanskelig å finne. Professor i islamisme i København, han sier at det er religionen som er feil. Det har jeg alltid hevdet. Det er en sinnssyke religion. Kai Sidbørn har hevdet det. Han har lest høyt i Koranen mange ganger for oss, så vi får høre hva slags galskap det er. Jeg må si, jeg savner Kai Sidbørn. Ja, dere vet jo hvem Kai Sidbørn var. Det var jo han som var programleder i Verdibøsen på P2. Altså, nå er det en annen som har begynt i Verdibørsen, og jeg vet ikke, jeg har ikke hørt noe særlig på han. Det kan godt være at han er bra, han også. Men Kai Sidbørn, han var best. Ingen tvil. Ellers så vil jeg bare ta oss og si det at alle vet jo at jeg ikke tror på Gud og Jesus og den slags idioti. Altså, Jesus har levd, det var ingen tvil om. Hadde han kommet i dag, så hadde han ikke vært villig til å være kristen. Han hadde avvist denne jævlige religionen som faenskap. Han hadde nektet å forholdt seg til å være kristen. Det hadde garantert Jesus hadde ikke vært kristen. Jeg synes at Judas, han sier det så voldsomt godt i filmen Jesus Christ Superstar. Og siden kaffekoppen ble for full i går, så at vi ikke fikk med slutten, så skal vi nå høre hele Judas sin beskrivelse av Jesus. Som var et godt menneske. Kristendom. Det er noe skikkelig faenskap. Her er Judas. My mind is clear now. At last, all too well, I can see where we all soon will be. If you strip away from the man, you will see where we all soon will be. Jesus!
to believe the things that serve you. You really do believe this talk of God is true. And all the good you've done will soon get swept away. You've become to matter more than the things you say. Listen, Jesus, I don't like what I see. And they'll hurt you when they find they're wrong. I remember when this whole thing began. No talk of God, then we called you a man. And believe me, my admiration for you hasn't died. But every word you say today is twisted round some other way. They'll hurt you if they think you've lied. Nazareth, your famous son, should have stayed a great unknown. Like his father, carving wood, he'd have made good. Tables, chairs, and oaken chest would have suited Jesus best. He'd have caused nobody harm, no one alarm. Listen, Jesus, do you care for your race? Don't you see we must keep in our place? We are occupied. Have you forgotten how put down we are? I am frightened by the crowd, for we are getting much too loud. And they'll crush us if we go too far. If we go too far. Please remember that I want us to live. But it's sad to see our chances weakening with every hour. All your followers are blind, too much heaven on their minds. It was beautiful, but now it's sour. Tenk hvis det ikke fantes noen religioner, hvor mye bedre verden hadde vært. Jeg må bare komme inn her og si, jeg hørte nettopp et innslag med en av de mest fornuftige menneskene jeg vet om. Det professor i sosialmedisin, han Fugeli. Han sier at vi ikke må gå amok nå. Men jeg ikke enig med han. Det akkurat nå vi må gå amok. Vi kan ikke la våre... Altså, det hele livskvaliteten vår. Ytringsfrihet, det det som gir oss livskvalitet. Vi skal ikke gi en dritt i konsesjoner til folk som muslimister og de som mot oss, rett og slett. Vi skal kjempe for vår ytringsfrihet. Det det viktigste. Og så må jeg ta meg i samme slengen. Jeg synes det blir helt sinnssykt at de skal slippe ut Mulla Krekar nå. Det galskap å slippe ut en terrorist. Der har Fremskrittspartiet et stort ansvar. De har lovt oss at Krekar aldri skal gå fritt blant oss igjen.
try. No hell below us. Above us, only sky. Her noen forslag til YouTube-kanaler du kan abonnere på. Om du abonnerer på min hovedkanal som heter Arild Helgeland, får du litt av hvert, men ikke videoblogger. De finner du på denne kanalen som heter Arild Merida Helgeland. Der finner du videoblogger og en god del andre ting. Om du interessert i været og dagliglivet i Spania, abonnerer du på ETV Tempo Merida. Hvis sykkel det du liker, og du har lyst til å se Merida sett fra sykkel, abonnerer du på BC Merida. Har du lyst til å se gamle ETV-programmer, kan du tegne abonnement på ETV Stavanger. Jeg vil anbefale et abonnement på Enigma Vektor. Her det mye fornuftig og mange gode motorsykkelvideoer. Gabrielsen konto inneholder masse videoer fra bussen og kan absolutt anbefales. Ellers så kan du følge mine forskjellige kanaler på Twitter. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arild_blogg.